huset. Vardagens plikter är glömt. Vi har änden i fri, det är nå vi ska se. God helg, god helg. Hos Kiwi får du hver fredag og lørdag et god helg middagsprodukt til en helt spesielt lav pris. Kun 16,90 per pakke. Ukens god helg er ytrefilet av svin. Oppskriften finner du på kiwi.no. God helg!